rum. Det er en sånn koffert her. Oi, det er en bombe. Ok. Ingen problem, jeg skal hjelpe gjennom dette her. Det er bombe, det er min spesialitet. Ok, hva har du foran deg? Hva ser du på kofferten for noe? Tre ting. Det er en stor knapp. På det ene panelet så er det fire ledninger som går vannrett, altså. De går helt sentralt, ja. Er det noen sånne bokstaver på siden? Sånn tall eller bokstaver på siden av ledningen? Ja. Og det, jeg kan ikke se noe annet enn det. Hva er toppen av? Vi leser hvilke farger du har. Det er svart, hvit, svart, gul, rød, blå. Ja, Ok, ta også kutt den. Du klikker, så kutter den nederste ledningen. Ok, er du sikker? Ok, da kutter jeg. Ja, det gikk greit. Kul. Ok, kan du sjekke på bomba? Hvor mange batterier er det på utsiden av bomba? Om det er batterier på? Samtidig ser jeg at det er en slags lysende indikator med tre bokstaver. Jeg kan ikke se noe batterier, det er noe indikator, så nei. Ok, ta også hold inne knappen. Trykk og hold inne knappen. Hvilke farger viser den på siden? Ok, klikk og hold. Ja. Den er en sånn lys på siden som er blå. Blå, ok. Når nedtallene har et firetall i seg, hvor som helst, så trykker du, så slipper du knappen. Slipp knappen når det er firetallet. Ok, når det er fire et annet sted her. 28, 27, 26, 25, 24. Ja! Åh! Takk skal du ha, jeg klarte det. Godt jobba! Hello! Så spillet heter altså Keep Talking and Nobody Explodes. Bomb Diffusing Manual. Så noen spillere trenger å ha den manualen her, mens de andre ser på dataskjermen. Så det er veldig viktig at de som bruker dataskjermen ikke klarer å se manualen, og motsatt av de som har manualen ikke ser skjermen. For veldig mye hensikten her, det er at du skal spille over telefonlinja egentlig, så det perfekte er at du spiller over Skype eller noe. I manualen så finner du haugevis av oppskrifter eller løsninger på ting, men du har ikke løsninger, for du vet jo ikke nødvendigvis hva de med kofferten ser. Og de med kofferten må prøve så godt de kan å formidle beskjeden videre om hva som skjer og hva som har skjedd, og forstå beskjeden ifra du som sitter med løsningen. Og der kommer veldig mye av det som er spennende i spillet. Det er skikkelig vanskelig å kommunisere ordentlig. Særlig når du ikke kjenner spillet og sånt nå, eller kjenner disse oppgavene. For da sitter du og leser med manualen. Oi, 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 ser det sånn ut, ser det sånn ut, ser det sånn ut? Nei, ok, er det den? Er det den? Hæ? Hvor er den hen? Ok, la meg lese. Ok. Step one. Og så må du bare lese teksten og det. Først når du kommer til en oppgave, så er det skikkelig frustrerende også. I begynnelsen, sånn som du så nå i demoen her, dette er veldig enkle oppgaver. Dette er den første bomba du kommer til å møte i spillet. Så derfor viser jeg deg nå. For det, spillet kommer etter hvert med vanvittig rare oppgaver. Sånn helt absurde oppgaver. Og du må rett og slett være flere spillere, altså flere som leser noen annen forklarer dette her. For ofte så er det sånn, ok, jeg har da løsningen her. Snakk med den ene. Ok, sånn ser det ut. Ok. Og så snakker man andre mens han ene prøver å løse oppgaven i mellomtiden, for det kanskje tar ett minutt bare for å lese gjennom de teksten og sånt nå. Veldig mye informasjon må formidles, og det må tolkes, og det må oppgaven må løses. Det er sinnssykt stressspill til tider, men det er også skikkelig belønnende spill å få det til. Det er ordentlig kult. Og når, hvis, når eller hvis, han som er bomba tar en feil, så kommer det sånn, og da er det ille. Da er det går nedtelleren fortere og fortere, utifra hvor mange kryss du har. Så hvis du har 5 minutter til å begynne med, og du gjør en feil, så har du plutselig radikalt mistet masse tid, fordi tiden går fortere og fortere. Så det spillet her, det er ikke et brettspill, men det er absolutt et kult teamwork-spill, teambuilding-spill. Men det er også veldig gøy å spille, enten du bare er to, eller mange. Du kan ha mange som gjør hver sine oppgaver med disse manualene her. Du har diakrene her, diakrene, og så ser vi hva som får det til. Og det er rett og slett gøy spill, og det er derfor jeg har laget en video nå. For det er ikke et bredt spill, nei, men det er allikevel den sosiale interaksjonen du ikke får med vanlige spill over internett. Altså, du kan gjerne sitte i samme rommet der, bare ha en laptop på din side, og så har du det med manualen på andre siden, så ser du ikke på hverandre. Så ikke drive ut en tegnspråk og sånt nå, det er ikke lov, for du ser jo ikke hverandre. Men Keep Talking and Nobody Explodes, det er i hvert fall tilgjengelig på Steam. Jeg vet ikke hvilke andre plattformer det er tilgjengelig nå, men jeg skal sjekke ut, og så skal jeg skrive her nede på skjermen. Men absolutt en anbefaling. Dette er et veldig kult spill som alle bør prøve. Og altså, hvem vil ikke prøve å redde deg for å sprenge opp? Det er også gøy ut det. Greit, takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takras, og tilfellet her, videospill. Men jeg håper å se den i neste episode. Snakkes!